Hei, og velkommen til Filmprat fra Filmfestivalen i Tromsø. Mitt navn Karsten Meinick, jeg redaktør for det norske filmtidsskriftet Montage, og har den store gleden av å gjenoppta tradisjonen med Filmprat fra Tromsø. Fjorårets utgave av festivalen ble som kjent avlyst i sin fysiske form, men i år 2022 så vi veldig glad for å være tilbake i Tromsø, og tilbake her på scenen med en besøkende filmskaper som skal snakke med oss om filmen sin. Og Håvard Bustnes, velkommen til Filmprat. Tusen takk. Og velkommen til Tromsø, får jeg vel si. Jeg jo litt gjest jeg også, men jeg føler jeg jo en slags vert for denne samtalen. Og du besøker festivalen i år med din nye film Trond Giske, Makta rår, som skal opp på kino i Norge i mars. Og du var her for noen år siden også med din forrige film, Hatets vugge. Så du jo ikke helt sånn fersk Tromsø-regissør heller. For å starte der, hvordan det å være tilbake på denne festivalen? Det helt fantastisk å være her i Tromsø. Dette en av mine favorittfestivaler. Det hører også med til historien at jeg faktisk bodde i Tromsø som barn. Så det her som å være hjemme for meg. Så det for å være hjemme, ja. Og det jo interessant det med da, den veldig berømte og tabloide hovedpersonen, får vi si, i nye filmen din. Trond Giske var jo kulturminister. Og jeg husker de første par årene hvor jeg var på Filmfestivalen i Tromsø, så var det veldig sånn påfallende at kulturministeren var veldig opptatt av film, og var veldig til stede på festivalen. Kanskje vi kunne starte litt med at du forteller litt hva denne filmen handler om? Altså for meg er Trond Giske, Makt og rår en film om hvordan makt gjør blind. Så det handler om hvordan folk med makt har levd i boble der det har vært andre regler enn det ellers i samfunnet. Mm. Det handler om hvordan ukultur kan utvikle seg og ja. Mm. Jeg føler jo at filmen nesten taler for seg i den forstand at Trond Giske-saken ble så mye omtalt i media til slutt, at du skal ha levd under en stein for ikke ha fått med deg hvordan det utspilte seg, med alt sitt drama, som vi også får se i filmen din. Da. Og du har jo hatt veldig sånn nær tilgang på hovedpersonen, og det var umulig for meg ikke å tenke tilbake på Hatets vugge, da, din forrige kinofilm, der du også hadde veldig nær tilgang på et helt annet type miljø, andre figurer, men også på politikk og på rollefigurer som i ganske stor grad ikke helt så ut til å forstå hvordan de fremstod fra utsiden. Jeg vet ikke helt om det liksom sammenfaller eksakt mellom de to filmene, men det var umulig å ikke tenke litt på det. Og også der så har jo du funnet en metodikk for deg selv som filmskaper til å liksom tre inn i filmen. Og det plakatbildet hvor du står med en sånn bom-mikrofon med den lange sånn, det jo et bilde vi også får se her i Trond Giske-filmen, så kan du si litt om den metoden, kanskje med utgangspunkt i Hatets vugge først da? Ja. Det å bli så deltagende som du i begge de to filmene? Ja, altså for det første så jeg virkelig ikke en type regissør som liker å være foran kamera. Det er noe jeg gjør for at jeg må. Og det jeg oppdaget når jeg laget Hatets vugge om de greske nynazistene, det var jo at først så laget jeg en observerende film uten at jeg selv var med. Så jeg hadde riktig nok heldigvis da, hatt det sånn i bakhodet at okay, kanskje det er lurt å filme litt sånn behind the scenes. Liksom. Ikke skru av kamera med en gang. Liksom. Ikke sant? Bare la det gå litt. Og liksom, bare, du kan godt, det har ikke noe å si om jeg vises i bildene, men jeg hadde ikke plan. I klippen så klippte vi den observerende, altså, som flue på veggen-aktig. Men så kjørte vi noen testvisninger av Hatets vugge for et tysk publikum, delvis utenlandsk publikum. Og dem, når de så den råklippen, så gikk de ut, de klarte ikke å se filmen. Og det vi forstod da, det var at det var for vanskelig for dem å se en film om et så kontroversielt tema da, uten at de på en måte visste regissøren sitt ståsted. For jeg hadde også kjørt testvisninger mot et norsk publikum som delvis visste hvem jeg var, og det gikk helt fint. For de hadde tillit da, til at jeg på en måte hadde fornuftige meninger og ikke støttet nynazister. Men i de tyske publikumene, de frykta rett og slett at de forstod ikke min distanse til temaet da. Nei. Og dermed så bestemte de oss for å klippe meg inn, for å vise at jeg konfronterte dem og så videre. Og da gjorde vi noen nye scener, og jeg tror det er ganske viktig i denne type filmer, uten sammenligning for øvrige. Altså. Nei, ikke sant? Men det er jo det at filmene er veldig forskjellige, åpenbart. Men jeg synes jo det er spennende at på en måte et slags auteurtrykk for deg som filmskaper da, virker å være at den metoden, selv om den skred frem i Hatets vugge litt sånn organisk, sånn som du beskriver det, at dere hadde en annen versjon, og så klippet dere det mer inn og sånn. Mm. Men det virker jo som om det også hjulpet deg å gripe an temaet på en måte rundt Trond Giske som figur, og alt det som skjedde rundt han, på en måte som også gjør deg til en avsender som skiller seg litt kanskje fra mediene som avsender i den grad de fulgte den følgetongen som om det var på en måte en verdenskrig eller et eller annet som var så stort at det måtte teppelegge mediene i så stor grad. Så da du begynte å
henge med Trond Giske, får vi si, da, og følge han med kameraet ditt og sånn. Kjente du på at den metoden, den innfallsvinkelen, den synligheten, selv om du kanskje ikke er så komfortabel med det, at det lå litt i kortene, at det måtte gjenta som et grep? Mm. I denne filmen så var det planlagt fra første dag. Ja. Så det første jeg filmet er på åpningsscenen i filmen, på vei fra Røros. Jeg sitter bak i, jeg har gjemt meg bak i baksetet og driver og intervjuer han, og så dukker jeg bare opp i baksetet, og det var helt, altså det var et grep, som, det var en idé. Ja. Jeg tenkte at det vil se litt artig ut. Og den rare nordlendingen, han dukker opp bak der, det blir sikkert litt sånn comic relief. Så denne gangen så var det mye mer sånn en klar idé da, som er gjennomført hele veien da. Ja, for effekten i begge filmene er jo selvfølgelig at vi blir veldig klar over din nærhet til de du portretterer. Mm. Og noe av utfordringen for så objektiv dokumentar som mulig er jo på en måte at avsenderen blir usynlig. Og så utspiller bare den virkelige handlingen seg. Men vi vet jo alle at uansett hva slags type film man lager, så er det jo en form for manipulasjon, det er jo en tilpassning, og man fokuserer på det man gjør. Så den ærligheten kanskje som kommer frem av at du signerer filmene på den måten, det gir jo også at vi føler, for eksempel om de greske nynazistene da, som jeg synes var jo et ganske sånn skummelt tema å bli kjent med. Mm. Og man føler seg jo litt konfliktfylt når man ser menneskene, når man ser varmen dem imellom, når man skjønner at på tross av at deres holdninger og deres politiske standpunkt er så fjernt fra hva jeg kunne se for meg i mitt eget liv, så ser jeg jo også at de er også mødre, sønner, kjærester, alt det der som den filmen handler om. Jeg synes det er en veldig, veldig bra film. Mm. Og det som griper meg litt her da, er jo at på tross av sakens natur, og innholdet i de varslene mot Trond Giske, håndteringen til Arbeiderpartiet, hvordan mediene behandlet han, alt det. Det blir jo tematisert i filmen din. Så er det likevel en god del av filmen din som handler om denne fyren som er ute og driver valgkamp. Da. Mm. Og da blir jo relasjonen din med Giske veldig sentral for de scenene. Mm. Du sier jo at du har forberedt litt av det grepet på en måte, men hvordan vil du si at de dagene ble? Ble det som forventet? Hva var ditt forhold til han fra før? Hvordan utviklet forholdet ditt? Til han seg underveis? Ja. Altså, jeg har kjent han ikke fra før. Nei. Altså, jeg hadde aldri, så vidt jeg kan huske, hvertfall hadde møtt han. Jeg har kanskje sett han, vært på samme filmfest. Eller, ikke sant? Han har jo vært overalt. Ja. Men jeg har kjent han ikke fra før. Ja. Så med det med at jeg har inkludert meg selv, er jo også noe jeg har lært i forhold til den hatets vugge. Det er jo også at når man jobber med politikere, så er det jo sånn at de har et veldig klart ønske om hvordan de vil framstå. De har et veldig tydelig eget mål med all kommunikasjon. De har en kommunikasjonsstrategi, og det samme med Giske, og da tenker jeg at det at jeg viser litt av det metaplanet, nemlig den kampen om hvem er det som bestemmer hvilken historie vi skal fortelle, er viktig for tilskueren. Mm. Og særlig når du jobber med karakterer som kanskje ikke er villige til å åpne seg så mye. Da. De har et slags skall, en rustning på seg. Så tror jeg det grepet gjør at du kommer litt lettere på innsiden, rett og slett. Ja. Og så kan man tenke på andre deltagende dokumentarister. Da. Vi har en type som Michael Moore, liksom, for å bare nevne en av de. Han er kanskje ikke så kjent lenger for unge generasjoner nå, men for 10-15 år siden så følte jeg han var liksom superstar. Mm. Og hans bruk av liksom ironi og humor og veldig mye av seg selv, det ga jo en viss effekt. Og han var veldig konfronterende ofte. Men denne metoden blir jo veldig avhengig av hvilken person du er. Da. Mm. Jeg tolker jo deg, både i filmene og sånn som jeg har opplevd deg når vi har møttes, som en veldig rolig, fattet, men også nysgjerrig person. Men du er ikke så konfronterende på en sånn hard måte. Det ligger kanskje ikke til deg som person, men så skulle man kanskje tenke at de som forventer av en film om Trond Giske at her blir det liksom, her blir det hardtslående konfrontasjoner, så er ikke helt det filmen gjør heller. Mm. Var det noe du også hadde på en måte tenkt på forhånd, eller var det scener underveis, eller opptakssituasjoner underveis, hvor du på en måte hadde forberedt på at i dag skal jeg stille noen enda litt tøffere spørsmål? Og så kanskje ble det ikke akkurat som forventet, eller jeg vet ikke, fordi jeg fant i hvert fall ikke noen sånne veldig harde scener i filmen. Mm. Jeg synes jo det er veldig viktig å være lyttende. Jeg prøver virkelig å forstå Trond Giske på alle mulige måter, og forstå hvordan han tenker. Det er veldig viktig for meg å gå åpent inn med liksom hele meg, og prøve å legge frem meg alle fordommer, og liksom, gå inn i det med et åpent sinn. Da. Mm. Men samtidig så er det klart at i motsetning, det er interessant å sammenligne de to filmene, det er en interessant for meg også, for jeg husker veldig godt når jeg laget Hatets vugge, at vi gjorde alle de her konfrontasjonene som var i den filmen, var det siste vi filmet. Og da fikk jeg litt dårlig samvittighet, for jeg følte, jeg har ikke ført dem bak lyset, men det er liksom litt sånn sleipt, liksom, å komme og dranes med liksom vanskelige spørsmål til slutt, men det handler også om at jeg var redd dem.
For det var jo... Det merker man jo i filmen, at det er en spenning. Altså, nettopp, det er jo farlig. Jeg var advart, ja. De er kjent for å banke journalister. Ja, ja. Ja. Men her så var jeg veldig opptatt av at jeg skulle være... Fra første opptaksdag så skulle jeg stille kritiske spørsmål. Ikke nødvendig, det, men det var veldig viktig for meg at jeg ikke skulle være for... Altså, jeg synes ikke det blir noe mer interessant om vi krangler, eller at det blir veldig høy temperatur. Det er for at man må ønske å forstå. Mm. Så man spør fordi at man vil forstå. Men Giske har jo helt åpenbart sagt ja til å være med i denne filmen. Altså, det ligger jo i kortene her. Og så, når man husker hva som skjedde, men også ved å se filmen din, så husker man jo også hvordan det bølget veldig frem og tilbake sympatibildet i mediene. Også fordi mediene gjorde så mange grensoverskridende grep selv. Den saken med VG åpenbart, som publiserte denne selfie-videoen og sånn, som også er med i filmen. Det gjør jo altså at vår, på en måte, sympati med din hovedperson bølger jo også litt sånn frem og tilbake under filmen, selv uansett hva man har med seg. Og jeg opplever meg veldig sånn nøytral. Men det er veldig harde fronter i den offentlige samtalen om MeToo og om kanselleringskultur og alle disse tingene. Så det kan ikke ha vært lett film å lage med tanke på at du sikkert har tenkt på balansegangen hele tiden, da. Er det noe du opplever at du kom i mål med, eller tenker du på det fortsatt nå som filmen skal ha premiere? Liksom? Ja, nei, jeg føler meg ganske trygg på filmen. Jeg opplever at filmen er veldig balansert. Altså, den forteller det som har skjedd på en sannferdig måte. Det er det som er min oppgave som regissør, å prøve å fortelle ting på en mest mulig sannferdig måte. Men det var veldig vanskelig underveis, det må jeg innrømme. Og dette har jo også vært en reise fra meg. Altså, i perioder av prosjektet så var det jo faktisk sånn at jeg kanskje var i ferd med å bli en del av Giske sitt forsøk på å renvaske seg selv, en del av hans forsøk på å gjøre comeback. Jeg var blitt en del av hans narrativ. Jeg reiste rundt med campingvogner, han møtte støttespillere, og jeg filmet det og ble sett sammen med han. Og jeg begynte å tro på hans fortelling. Altså at han var et slags offer i en maktkamp. Og det tok en ganske lang tid faktisk før jeg etter hvert også fikk komme i kontakt med noen av varslerne og forsto mer om hvilken ukultur det hadde vært i Arbeiderpartiet, og hvordan det hadde vært for damene å leve i det her, og som Giske var en del av da. At det på en måte kanskje snudd litt da. Og det forteller jo filmen også. Så min utvikling er ikke en viktig del av filmen, men det er en liten del av filmen. Og jeg tenker at det at jeg er åpen om meg selv og mitt standpunkt, det gjør at publikum kan tolke filmen på egen hånd. Ja, for det, du reflekterer jo på voiceoveren underveis i filmen. Ikke sant? Er jeg på vei til å bli på en måte et verktøy i... For han, Giske, er en smart fyr, så jeg, på en måte, det er jo ikke tilfeldig at han er med i denne filmen heller. Ikke sant? Og derfor så tror jeg at det er mye mer ærlig at jeg forteller det, og hvordan jeg opplever det underveis. For da kan publikum tolke det de ser ut ifra hele bildet, også litt av det som var bak kamera. Ja. Og så opplever jo jeg, uten å ha fulgt det alt for tett, at Trond Giske nå, på en måte, han er pappaperm, han skal ta en mastergrad, han skal gjøre helt andre ting. Altså, på en måte, han... Det vi ser i filmen av hans forsøk på en måte å gjøre et comeback, da. Ikke forlate politikken. Når filmen er ferdig og når vi har sett resultatet i offentligheten, så vet vi jo litt hvordan det går. Opplevde du det som en utfordring i forhold til å bevare en form for sånn spenning i selve filmfortellingen? Det er ganske mange filmer som handler om en eller annen person som har gjort noe. Og de fleste av de filmene så er det ikke nødvendigvis det at det kommer noe nytt. Men det er det å sette i en sammenheng, og jeg tenker at det som er spesielt med filmen her, er at vi har vært med når ting har skjedd. Så vi har vært i situasjoner som jeg opplever faktisk er en del av Norges historien. Så vi, mens resten av Presse-Norge har sprunget rundt for å prøve å få et intervju med Giske, så har vi suttet i bilen med han midt under det berømte årsmøtet, der AUF reiste seg opp og gikk i protest. Så kjørte vi i bilen sammen med Trond Giske og intervjuet han. Så jeg tror det, eller midt under bare Vulkan-saken, dansevideosaken, så hadde vi også... tilgang da. Så jeg tenker at det gjør at filmen her er spesiell, men også noe med å se det hele i en helhet. Og det som gjør at mange sier at det er en spennende film. Ja. Det er et drama. Ja, og det er det jo. Og så må jeg jo si at i den grad man skal vurdere selv da, sine sympatier overfor ulike offentlige personer som går gjennom noe, de har kanskje oppført seg dumt, eller verre enn dumt, eller i ulike grader av alvor, så er det jo alltid en sånn utfordring hvor man møter seg selv litt i døra i forhold til at jo, de er mennesker, og det kommer kanskje enda lettere frem i en kinofilm, for det er mer plass og mer tid til refleksjon, som du sier. Så innta filmen som en veldig sånn balansert holdning. Og jeg synes jo særlig scenene hjemme da, også med kona hans, og den nærheten vi får til det aller mest
hverdagslige og menneskelige. Mm. Føles som filmens kanskje sterkeste parti, hvor den tilfører noe til denne saken som ikke vi visste fra før. Mm. Mens i andre partier av filmen så gir det jo ganske mye plass til andre journalister som gjenforteller i sånne Talking Heads-intervjuer med arkivklipp og sånn. Mm. Hadde du forestilt deg at det ville tatt opp så mye plass som det gjør da du begynte å lage filmen? Eller ville du trodd at du egentlig ville hatt mer sånne nære opptak med familien? Mm. Og altså, de intervjuene som vi har gjort i filmen, det var noe som kom sent i prosessen. Ja. Så det var ikke noe jeg hadde planlagt. Nei. Men jeg er ganske fornøyd med det. Ja. Mm. Jeg synes det fungerer bra. Mm. Ja. Jeg synes også at filmen er balansert, og nesten så balansert at man blir... Hvis det er mange der ute som forventer at den skal igangsette en helt ny debatt, så tror jeg på en måte kanskje ikke det nødvendigvis er den kvaliteten den tilfører. Mm. Men at den heller tilfører det at de harde frontene vi har blitt så vant med, de kan ikke vare evig. Vi kan ikke holde på sånn. Ja. Det er et menneske i sentrum for denne saken. Men det er ikke bare ett... Altså, det er jo varsler og parti og medier. Og, ikke sant? Jeg føler det at du strekker opp litt store linjer og gjør det til mer enn en film bare om Trond Giske. Nettopp. Det er jo heldig. Og det er jeg veldig glad for at du sier. Ja. Det er jo det vi aller helst ønsker. Altså, for meg, mitt mål med filmen er ikke å dømme Giske på noe vis. Altså, mitt mål, det jeg helst ønsker, er at filmen skal føre til en større debatt. Ikke bare om Arbeiderpartiet, men ukultur generelt. Altså, hva er det som gjør at ukultur sprer seg? Altså, hva skjer når ledelsen i en organisasjon da, generelt misbruker makten sin? Og hva er det som gjør at ingen sier ifra? Hvorfor får det lov å holde på i år etter år uten at noen stopper det? Mm. Og det er den type spørsmål jeg håper at filmen her kan bidra til at vi diskuterer. Og det vet jeg. Jeg har jo snakket noe med varslere, og så snakket med Giske for så vidt. Og alle dem ønsker en debatt på et litt høyere planer, uten at vi skal gjøre det noe mer tabloid eller gå inn i sånne detaljer. Det håper vi er ferdig med. Trond Giske er jo ikke på en måte med hit til Tromsø for å på en måte promotere filmen. Eller, altså, hva er forholdet ditt til han nå? Hvor, har det vært noe konflikt i etterkant? Har han sett filmen? Hva? Han har selvfølgelig sett filmen. Ja, det regnet jeg med. Ja, ja. Men, hva er hans reaksjon på det ferdige? Han fikk se filmen før den var helt ferdig. Ja. Og han hadde en del kommentarer, og vi gjorde noen endringer som var nødvendige i forhold til sånn tilsvarsrett og sånn. Ja. Så det er det. Når det gjelder hva han syns, så tror jeg du må snakke med han. Det er det mest riktige. Nei, man blir jo nysgjerrig. Jeg tenker jo at for noen som skal lansere en film, så vil de kanskje tenke at hovedpersonen ville vært et naturlig... men det kan jo ennå stille opp i intervjuer uansett, men at de ikke har noe med hvordan dere har organisert lanseringen deres å gjøre. Da. Ja. Kinopremieren er i mars. 11. mars kommer på kino. 11. mars. Vi er jo i en fase hvor det fortsatt ikke er helt åpne kinosaler, hverken her på TIFF eller i Norge, men vi får håpe at innen mars kommer, så er kinokulturen og kulturen for øvrig noenlunde gjenåpnet. Endelig håp. Og det siste ting jeg hadde lyst til å spørre deg om før vi lar deg fly videre. Det har blitt snakket mye om at norsk dokumentarfilm er litt inne i en sånn gullalder, kan man si. Og det har egentlig vært i mange år, og jeg føler at du er en del av det, åpenbart, med disse to siste filmene dine. Hvordan opplever du det selv nå, per i dag, da, å være dokumentarfilmskaper i Norge og systemene for hvordan filmene deres blir laget? Sånn, synes du det er bra nok? Synes du det er noe som kunne vært gjort annerledes? Jeg føler meg ekstremt privilegiert. Altså, ikke minst fordi at dokumentarbransjen som miljø er så inkluderende. Man hjelper hverandre, man ønsker hverandre godt. Så jeg tror faktisk at, apropos ukultur, så vil jeg si at det er motsatt i dokumentarfilmbransjen. Det er en ekstremt god kultur. Mm. Jeg tror det er det som gjør at det er veldig, veldig mange dyktige filmskapere, både eldre og unge, veldig, veldig talentfulle filmskapere som kommer. Og det handler både om støtteapparat og alle de som jobber i støtteapparatet, og det miljøet av filmskapere, og at det er mulig, selv om det er vanskelig å leve og være filmskaper, så finnes det en slags økonomi. Mm. Det er mange som ønsker at vi skal lykkes, så jeg føler meg privilegiert. Det er ikke lett, det er vanskelig, ja, men jeg føler meg fortsatt privilegiert. Men man har vel en passion, da, en driv, som gjør at man elsker det man driver med. Det er mitt inntrykk av det i hvert fall. Og for publikum på festivalen så er det verdt å nevne da, at filmen din, Trond Giske makta rår, vises av Norges premiere i dag, og vises et par-tre ganger til. Mm. Og så er det jo mye annen norsk dokumentar på festivalprogrammet, blant annet en del kortfilmer i Film fra Nord. Så jeg oppfordrer da publikum til å undersøke og være eventyrlystende i programmet når det kommer til de norske dokumentarene. Håvard, takk for at du kom til Filmprat, og lykke til med lanseringen og den videre reisen med filmen. Takk for at jeg fikk komme. Takk for at du så på.